bakgrunnen for at vi begynte å se på dette, det var egentlig da selvfølgelig MGF sine medlemmer som gjennom våre medlemsmøter og gjennom det som vi kaller for revisjonsgruppa, som en anleggsgruppe hos oss, meldte om problemer i forhold til ulovlige maskiner, import av maskiner som ikke var CE-godkjent, problemer i forbindelse med da sakkyndig kontroll særlig på disse, og at det ikke var mulig å få en oversikt over dette. Det går jo på mange forhold, sakkyndig kontroll, men også sikkerhet og dette med markedsvridning. Men det går også på dette at når våre medlemmer, som leverandører av maskiner, får inn maskiner til service og vedlikehold, så er det veldig vanskelig for MGFs leverandører å utføre det på maskiner som ikke er CE-merket og ikke godkjent. Ja. Nei, det er jo mye av det samme selvfølgelig, som MEF sier, at det er konkurranse på like vilkår. En, tenker vi, og tett fulgt opp av seriøsitetsarbeidet som kanskje Byggenæringens Landsforening først og fremst har satt veldig på dagsorden de siste årene. Og bidra til å bygge omdømmet til næringen. Og så har også våre entreprenører reagert litt på samme måte. Skal de seriøse straffes nå igjen med at vi skal pålegges mer, vi som allerede innrapporterer og prøver å følge det som ligger av lover og forskrifter og pålegg? Og så har vi mye av det samme. Det er Thomas Nordland hos oss som har sittet i styringsgruppen for dette arbeidet. Og at det skal være enkelt, det skal ikke være for kostbart i forhold til gevinsten. Og det kommer jo kanskje forsikring og finansnæringen litt tilbake til, at det må være attraktivt å være en del av denne ordningen. Ja. Og så synes de også at det har vært veldig positivt at vi er så mange som står bak. Og at politiet har vært så tydelig, som vi også samarbeider med på arbeidsmarkedskriminalitet generelt. Og så tenker jeg, for å bruke sånn politiuttrykk, for i min forrige jobb så hadde jeg jo å dreie deg rundt over som styreleder. Så da er det at oppdagelsesrisikoen tror vi også kommer til å øke, fordi du setter fokus på dette. Så tenker vi at det skal være enkelt å være seriøs, det skal bli vanskeligere å være useriøs. Det jeg tenkte er at vi som leverandører, endelig kanskje får en arena hvor vi kan standardisere litt. Vi har hatt et veldig bra samarbeid mellom leverandører for angående sakkyndig virksomhet og sertifisering av maskiner. Og det er, som det har vært nevnt tidligere her, å ha en seriøs bransje som har standarder og som alle følger opp. Dette vil være neste steg i den retningen, og det setter vi veldig, veldig pris på. Det vil være med å drive atferden, og jeg må gi en liten utfordring til Arbeidstilsynet. Jeg synes Arbeidstilsynet som kontrollmyndighet har vært alt for usynlig, og jeg håper at et sånt register vil faktisk være med å få dem på banen og stoppe de aktører som da jobber med utstyr som ikke er i henhold til de lover og regler som gjelder i Norge, sånn at vi kan konkurrere på likt vilkår. Jo, for vi har akkurat det samme problemet som de store, og det er veldig bra å være medlem av MGF. Fordi at da ble det satt fokus på dette, og de store de går jo foran. Og vi ønsker ikke sånn en liten bedrift å komme på B-laget, så vi vil være med fra første stund. Og vi er positive. Jeg selv var jo med i den revisjonsgruppa som Anita har nevnt innledningsvis her. Den gruppa jobber jo veldig med sakkyndig kontroll, systemet for det, og lager kontrollbøker og kontrollveiledninger som utgis av MGF. Ja. I det arbeidet kom dette fram for å kunne ta kontroll med gråimport. Dette med sakkyndig kontroll er jo en sikkerhetskontroll. Altså, de skal jo sikre maskinene trygge å bruke. Alle maskinene som er ute, at de er trygge i bruk, både på kort sikt og over tid, at de har avgasskrav og sånne ting som kreves i Europa. Vi tenker først og fremst tyveriforebyggende med dette registret her. Det er slik at anleggsmaskiner er ofte begrenset med tyverisikring og ofte lett bytte på kriminelle. Manglende oversikt over eierforhold på en maskin gjør at omsetningen av stjålne maskiner kan foregå med lav oppdagelsesrisiko. Med dette registret her så vil stjålne maskiner lettere kunne identifiseres og tilbakeføres rett med seg eier. Og muligheten for at ærlige kjøpere i god tro kjøper tyv gods, den begrenses. Dette er jo noe vi har ventet på lenge, fordi at vårt største problem når vi stjåler maskiner, det er å identifisere maskinen. Og for en entreprenør så er timer penger.
desto lengre en entreprenør uten en maskin, desto mer penger taper han, og derfor er det viktig å få igjen dette. Men konkret nå, vi setter ikke når dette registret nå etter hvert kommer, hva kan det bety på forsikringssiden? Ja, det som vi konkret kommer til å gjøre, vi har ferie år 40-årsjubileum i samarbeid med MEF, som en lang avtale, så vi kastet oss på så fort vi hørte at MEF var interessert i dette. Så vi kommer til å innføre premiereduksjoner for de som melder inn maskiner eller registre, i tillegg til at vi ikke trekker egenandel hvis det tyveri eller forsøk på tyveri, hvis det synes det så viktig.